Da det ble funnet olje i Nordsjøen i 1969, hadde familien Forland allerede vært involvert i seismiske operasjoner i en årrekke. Det var jo Mikkel Forland som var den første pioneren, vil jeg si, innenfor olje og offshore. Det var han som så mulighetene lenge før noen andre i Norge så det. Hun kommer fra Austevoll, egentlig garden Birkeland. Hun var født og oppvokst der av en fiskerfamilie som vokste opp i trange kår. Og så ble hun gift med Mikkel Forland, som kom fra naboøya Santor, som var en kremmertype som tidlig ble skipsmegler og var i byen, og som austevollingene ofte gikk til når de skulle ha en god frakt mellom fiskesesongene. Ellen Forland etablerte sitt eget rederi i 1973. Hennes første skip, Seis Mariner, ble leid ut til Seismograph Service Limited. Forlands skip ble raskt kjent for sin driftssikkerhet og kvalitet. Hun satte sin ære i at skipene skulle være blant de beste i verden, og mente sjøfolkenes trivsel og sikkerhet var den viktigste forutsetningen for gode resultater. Og jeg tror mannskapet og alle som jobbet for Ellen Forland fikk en så sterk lojalitet til henne som menneske, fordi hun brydde seg om deres hverdag og deres arbeidssituasjon, at de var villige til å gjøre hva som helst for at Ellen Forlands sitt rederi skulle lykkes. Og det gjorde rederiet. Jeg blir jo veldig stolt når jeg får en sånn hilsen tilbake at og befraktende, at skipet viser at det står for kvalitet, og mannskapet at de er virkelig profesjonelle. Ellen Forland satte standarden for næringen. Hun var forut for sin tid, og det bekreftes av hennes skip Seis Ranger. Det ble bygget som seismikkskip i 1993. I 2001 ble det konvertert til ROV konstruksjonsskip og er like moderne i dag som da det ble bygget i 1993. Design av båtene, og så ikke minst for å gjøre det trivelig ombord interiørmessig, var en forutsetid til de grader også. Det, som du ser på denne båten som bygget i 1993, så var den vel så bra som de som ble bygget i dag. Ellen Forland ble en høyt respektert reder som har betydd mye for næringen. For sitt engasjement mottok hun flere æresbevisninger og kongens fortjenestemedalje i gull. Ellen Forland døde i 2010. Og helt fram til sine siste dager var hun aktiv i rederiet og på arbeid hver dag. Sønnen Frode Bjørn overtok da roret og etablerte en ny ledelse. Visjonen til Forland Shipping, det er å være aktivt inn i offshore-miljøet og tilby en tonnasje til befraktere i offshore-miljøet som er fleksible, høy kvalitet og lønnsomme over tid både for oss og befraktere. Rederiet holder til ved Nordåsvannet utenfor Bergen. Og det sies at det var her Bjørnstjerne Bjørnson skrev «Ja, vi elsker». Og Nordahl Grieg vokste opp her. Fra disse historiske omgivelser opererer Forland Shipping i dag worldwide og eier noen av markedets mest avanserte skip inn offshore og seismikkoperasjoner. Gjennom innovative og fleksible løsninger
kan vi tilby spesialskip tilpasset befrakters behov. Det har vi kontrahert og signert på en byggekontrakt på en Havyard Design 857. Et subsea support-fartøy som er basert på vår lange erfaring med bygging av spesialskip, med egenskaper våre fremtidige befraktere vil verdsette og som tilfredsstiller alle kjente krav til miljø og sikkerhet. Basert på Ellen Forlands visjoner og verdier blir vårt nye fartøy begynnelsen på fortsettelsen for Forland Shipping. Og med dedikerte medarbeidere og moderne skip skal vi fortsatt være second to none in offshore, også i fremtiden.